Det var en gang en gutt på 5 år, og han spurte læreren sin et ganske enkelt spørsmål. Det spørsmålet var, hva er Gud? Læreren ble helt målløs og kunne ikke svare. Så denne gutten han ble teolog og filosof for å finne ut svaret. Dette var Thomas Aquinas. Han levde på 1200-tallet. Aquinas elsket å stille enkle spørsmål, men med veldig vanskelige svar. Men som vi siden har funnet ut, så Aquinas sitt eget svar på dette spørsmålet var, det kan vi ikke si noe om. Vi kan ikke vite hvordan Gud er i seg selv, men vi kan vite hva Gud ikke er. Det høres kanskje ut som Aquinas var en agnostiker, men det var han ikke, på ingen som helst måte. For selv om Aquinas kanskje var agnostisk til at vi kunne vite hvordan Gud i seg selv er, altså Guds fulle essens, Guds fulle natur, så var han på ingen måte agnostisk til hvorvidt Gud eksisterte. Aquinas mente det at det kan vi vite ved fornuften alene, og det kan vi demonstrere ved hjelp av argumenter. Men bare fordi vi ikke kan si noe direkte om hvordan Gud i seg selv er, betyr ikke det at ikke vi ikke kan si noe om Gud overhodet. For eksempel bare ved å si hva Gud ikke er, så kan vi lære en god del. Vi kan for eksempel si at Gud, hvis konseptet om Gud skal gi noe som helst mening, så kan ikke Gud være underlagt rom og tid, det må være opphavet til alt. Så da kan vi utlede en del ting. Vi kan for eksempel si at Gud må være immateriell, Gud må være utenfor tid, såkalt evig, og ikke minst allmektig, siden han er opphavet til alt. Nettopp fordi at hvis Gud hadde hatt utstrekning innenfor tid og rom, så hadde han jo vært underlagt tid og rom, og kunne ikke vært det ultimate opphavet til absolutt alt og alle. Så velkommen til Daniel Joachim, en podcast om filosofi i møte med Gud, vitenskap, kristen tro, etikk og mye mer. Det ligger noen veldig interessante episoder foran. Blant annet neste uke skal jeg prate med Mariam Trine Skogen, som gikk fra tenzing til islam. Men før vi går videre, så tenkte jeg raskt å ta dere inn i hva er thomisme? Altså denne filosofiske tradisjonen som da kommer etter Thomas Aquinas, som jeg pratet om innledningsvis. Poenget her er ikke å gi en sånn full utgreining i hva alt det han lærte, men heller på en måte bare forklare raskt om hva er egentlig thomisme og hvor. Hvor kommer det fra? På en ganske forståelig måte. Hvis du ønsker å vite mer om de ulike tingene som thomisme lærer om, så går det an å sjekke ut et YouTube-foredrag, eller gå inn på danieljoachim.org og sjekke underkategorien thomisme, så jeg skal legge linker til det på notatene under denne episoden. Men bare ganske raskt før vi går videre, så tenkte jeg bare å informere om at det er mulig å hyre meg inn til ungdomsklubben din, eller til menigheten, eller til Humanitisk Forbund, eller til litteraturhuset, eller hva som helst, til å prate om noen av disse temaene her, enten i foredragsform eller i samtaleform. Det koster slett ikke mye. Jeg skal bare få dekket gjerne reiseutgifter, eventuelt opphold, og gjerne et lite honorar, slik at det er nok til å betale rosiner i havregrynen, som sagt. Og høsten begynner å fylles opp allerede, så gjerne bare ta kontakt på mail@danieljoachim.org eller gjennom Facebook. Så kan vi prate litt uformelt om hvordan det kan se ut. Nå har denne podcasten passert 6000 lyttinger, i hvert fall de som registreres på SoundCloud. Men som før, hvis det skal bli enda mer, så er det innmari fint om du går inn på iTunes, søker på denne podcasten og legger inn en stjernerating og en review. Jeg ser at det kommer 3 nye reviews der, som jeg bare raskt skal lese opp. Den første er fra Europe Dude, står det. Han skriver, spennende og viktig podcast som minner oss om den viktige forskjellen mellom nyatister og de originale autistene. Jo, takk for det. Det er Baba the Fish, som skriver at Daniel Craven drar ned buksene på nyatistene, Dawkins slash Hitchens og Co. Godt at dette kun er podcast, og viser at gamle ateisten Nietzsche i all sin galskap hadde mer interessante ting å komme med som nyatisten neppe har forstått. Det er vi nok fullt enige i. Og så har vi T. Liland, som skriver tommel opp. Ja, kort og konsist og godt. Det er sånn vi liker det. Men tilbake til thomismen da. Men tilbake til thomisme. Hva er det som er spesielt med det? Jo, det er jo en filosofisk tradisjon, og det er en av de største filosofiske tradisjonene som finnes i dag. Da ved siden av andre systemer som du kanskje har hørt om, sånn som analytisk filosofi, eller kontinental filosofi, eller platonisme, eller den type ting. Og den filosofiske tradisjonen leverer altså på en måte noen tanker som ligger til grunn for hvordan man tenker siden, så på temaer alt fra gudsbevis til fri vilje. Og om folk spør, så svarer jeg gjerne at jeg har thomisme som en slags sånn arbeidshypotesene, men det er et pågående kjærlighetsforhold som har vært i flere år nå, så jeg er vel en av egentlig få thomister i Norge. Selv ble jeg konvertert til thomisme for noen år siden, og jeg må innrømme at det var kanskje hovedsakelig på grunn av den katolske filosofen Edward Fraser, som har skrevet en rekke
flotte bøker, som går på alt fra Philosophy of Mind til en egen bok om Aquinas, og en bok som heter The Last Superstition. Den boka er egentlig en morsom polemikk og et oppgjør med nyateistene, men er samtidig en slags sånn utlegning på en ganske lett forståelig måte av Aristoteles, Platons tanker, og da fram til Thomas Aquinas, og prøver å demonstrere hvordan disse tankene her holder seg godt i dag, og kanskje er overlegne til de konkurrerende systemene. Så jeg minner meg at til dags dato så er det det rikeste, mest dyptpløyende og helhetlige filosofiske tankesystemet som jeg har kommet over, og jeg blir stadig bedt om å holde foredrag om disse temaene med en slags sånn kort innføring til det thomistiske tankeverden, og får gjerne tilbakemeldinger fra personer som synes denne måten å tenke på er et forfriskende pust i vår tid. At kanskje selv om ikke du kjøper absolutt alt jeg sier, så skjønner du i hvert fall at det finnes visse grep du kan gjøre da, på det mest fundamentale nivået, som åpner opp for at det finnes flere måter å tenke om akkurat de samme tingene på. Så som det ligger i navnet, så thomismen får jo da sitt navn fra den italienske dominikanermunken Sankt Thomas Aquinas, som ledde da fra 1224-1225 til 1274, og den befinner seg i tradisjonen etter han. Og han prøvde ikke bare å svare på spørsmålet «Hva er Gud?», men han prøvde, altså det prosjektet som Thomas gjør er at han setter seg egentlig ned på 1200-tallet og tenker at nå skal jeg samle den beste kunnskapen som er tilgjengelig for menneskeheten til dags dato. Så det er en slags sånn syntese da, av alle de største tenkerne fram til hans tid. Fra førsokratene fram til da denne trion Sokrates, Platon og Aristoteles, og de tenkere som også var etter han. Og han er jo opplest på kristne som Athanasius, Origenes og Sankt Augustin, men også på jøder som Maimonides, og muslimer som Averroes og Avicenna. Og navnet Thomas Aquinas, på italiensk så er det Tommaso di Aquino. Det betyr rett og slett Thomas fra Aquino. På bryllupsreisen min sist sommer så var vi innom Aquino, så det kan anbefales til alle som ønsker et langt og lykkelig ekteskap, er å ta en tur innom det stedet hvor Aquinas ble født. Og han kom fra en ganske rik familie. Thomas selv ble født på borgen i Eracaseca, og faren hans var Landulf, han var greven av Aquino. Så da plutselig Thomas i slutten av tenåret kommer og sier at han ønsker å bli dominikanermunk, så er ikke det særlig populært hos familien. Dominikanerne var en av de to nye munkordene som hadde dukket opp på den tiden. Dominikanerne etter Sankt Dominik, og da den andre som var fransiskanerne etter Sankt Frans av Assisi, som sikkert de fleste kjenner til. Så slik historien går, man vet jo ikke hvor man har alle disse historiene fra, så man kan kanskje ikke si med 100% sikkerhet at det faktisk har skjedd, men det er i hvert fall morsomme historier å fortelle. Slik historien går, så ble Thomas låst inne i et tårn i et år, nettopp fordi at familien hans ønsket at han skulle forandre mening. Men når han var like standhaftig etter et år, så skjønte de at de måtte gi tapt, og dominikanerne greide da å smugle han ut, til at han da til slutt endte opp på universitetet i Paris. Og i Paris så studerte han under Albert den Store, som antagelig var den mest kjente tenkeren i hele den vestlige verden på den tida. Men da ganske snart så ender jo Aquinas da opp med å til og med overgå sin egen læremester. På skolen så ble han kalt for den dumme oksen av studiekammeratene sine. Antagelig så var det mye på grunn av at han var, ja, hva skal man kalle det, litt røslig. Han hadde en slags sånn treg, tung, systematisk framgang i tankevirksomheten hans. Men Albert den Store skjønte at det var potensial her, og uttalte raskt om sin elev. At du kan kanskje kalle han for en dum okse, men jeg sier til dere at han kommer til å raute så høyt at læreren hans og stemmen hans kommer til å høres over hele verden. Og Albert fikk helt rett. Aquinas endte opp med å bli en av verdenshistoriens største tenkere. Blant annet så er han på Sir Anthony Kenny. Sir Anthony Kenny er forfatteren av The Oxford Handbook for the History of Philosophy. Og Aquinas endte opp på hans liste som en av de fire største filosofene i verdenshistorien, da sammen med de vanlige Platon, Aristoteles og Wittgenstein. Noen andre som gjerne er på denne lista er for eksempel René Descartes eller David Hume eller Immanuel Kant, men altså ikke her. Og Thomas Aquinas er spesielt inspirert av Aristoteles. Og Aristoteles har en så stor posisjon at når Aquinas skriver, så skriver han gjerne om filosofen med stor F. Og da er det måtte underforstått at det er Aristoteles han prater til. Men hva er det som er så spesielt med thomisme da? Jo, thomisme er sterkt fundert i fornuft, omtales av mange som sophisticated common sense, eller ja, sofistikert sunn fornuft. Det forteller at de tingene vi vet om verden, vi har kanskje ikke helt det begrepsapparatet for å uttrykke det i sånne teknisk terminologi, men det viser seg stort sett å stemme. Så når du for eksempel ser et tre framfor deg, så kan kanskje moderne naturvitenskap si at underliggende det treet, så består den av noe som er enda mindre av atomer eller fundamentalpartikler. Men det er ikke fullt et tre som faktisk er der, slik at disse tingene her kan beskrives på ulike nivåer. Og thomisme holder til at det meste av natur og teologi kan fattes gjennom et godt samspill mellom observasjon og fornuft.
Og de fleste tomister, som jeg sa tidligere, holder dessuten til at Guds eksistens kan demonstreres ved fornuft alene. Og Aquinas gjør dette her selv i den kjente Quincae Vitae, det er latin for fem veier, altså Aquinas sine fem veier. Og ganske sikkert, riktig forstått, så står de seg fremdeles like godt i dag som de gjorde på 1200-tallet, til tross for at det finnes mange mennesker der ute som gir hyppige karikaturer som florerer. For eksempel Richard Dawkins har vel til hans kredit faktisk kastet seg ut med noen av de tradisjonelle gudsargumentene i boka The God Delusion. Men det blir jo ganske raskt tydelig at Dawkins forstår ikke disse argumentene her i det hele tatt. Så Dawkins starter vel med å si, nå har jeg boken foran meg, han starter å si at de fem bevisene som blir antatt av Thomas Aquinas i det 13. århundre ikke beviser noe som helst og er lette å avsløre. Og han legger også til at han nøler egentlig litt med å si det, fordi Thomas Aquinas er en veldig stor tenker. Men det er jo bare posering, for det blir ganske raskt tydelig at Dawkins har ikke lest noe som helst av Aquinas og skjønner ikke engang hva han forsøker å si. Så han lister opp de fem argumentene, men presenterer dem på en sånn måte som ingen tomist noensinne har gjort, og bruker da disse strømmene til å slå dem ned ved å spørre sånne spørsmål som hvem skapte Gud, eller kan ikke Gud bare være en maksimal stinker, eller til og med at Darwin har avslørt Thomas sin femte vei. Og disse motargumentene er totalt irrelevante, fordi det er rettet mot versjoner av argumentene som ingen tomist noensinne har gitt. Så jeg håper at vi får mulighet til å gå gjennom noen av de i fremtidige episoder, og kanskje da også vise til hvorfor Dawkins sine karikaturer er så langt på avveie. Og dette er egentlig et utbredt problem, altså. Hvis du for eksempel går til en YouTube-video som gir seg ut for å være en god innføring til filosofi, som da skal kanskje gi en innføring til Thomas sin filosofi, og i hvert fall til gudsargumentene hans, så er det stort sett stråmenn og karikaturer du vil møte. Så det er jo på en måte egentlig ganske rart at dersom folk liksom skal innrømme hvor smart Thomas Aquinas liksom var, at ikke det helt at den tanken slår de da, at det kanskje han ikke kan avsløres med den type argumenter som jeg har funnet på hjemme på gutterommet mitt akkurat her og nå. Tomisme overalt er en empiristisk filosofi. I tråd med Aristoteles sin kjente maksime, så skriver han at det er ingenting som er i intellektet, som ikke først var i sansene. Så Thomas lærer at all kunnskap som vi har, kommer først gjennom sansene. Og ifølge den kjente vitenskapsfilosofen Paul Feyerabend, er aristotelisk empirisme den eneste virkelige empirismen som har vært i historien, kontra den mye svakere britiske empirismen som er introdusert ved for eksempel John Locke eller David Hume noen århundre senere. Paul Feyerabend, han sier det at aristotelisk empirisme er faktisk den eneste empirismen som både er klar, at den forstår hva slags ting erfaring er ment å være, og den er rasjonell. Man kan gi noen grunner nettopp til hvorfor erfaring er troverdig, og hvorfor det gir et godt fundament for kunnskap. Aquinas var dypt forelsket og dedikert til filosofi og kunnskap, til et slikt nivå at når han og de andre dominikanermunkerne var ute og re, eller ja, forresten, Aquinas pleide egentlig ikke å ri. Munkene hadde jo egentlig esler som de rei på fordi de var fattige. Men Aquinas, som da var ja, som sagt, ganske røslig, han veide antageligvis godt over 100 kilo, valgte heller å gå ved siden av eslet. Nettopp fordi han satte komforten til eslet over sin egen, så mens vi gjerne blir fortalt at disse munkene de var ikke interessert i verden i det hele tatt, og hadde hodet helt plassert i en annen verden, så var Aquinas en veldig tilstedeværende observatør av den naturlige verden, inkludert dyrene. Men så fortelles det at en gang når de var ute og rei, så kom de over en fjelltopp, slik at de så dalen som lå bak, og den dalen var fylt av grønne enger og vakre små landsbyer som hadde noen katedraler med gyllene tak. Og så sa en av de andre munkene at hadde ikke vært flott å kunne eie alt det vi ser her nå. Så svarer Aquinas at jo, det hadde sikkert vært flott, men jeg skulle heller ønske at jeg kunne eid den manglende siden fra Aristoteles sine manuskripter. Så han satte altså tanken ganske høyt over materialismen. Heldigvis etterlot Aquinas seg helt enorme mengder litteratur, som tar for seg i mange diskusjoner som var relevante på hans tid, men også på vår tid. Antageligvis skrev han et eller annet som tilsvarer ca. 50 000 sider i dag. Og det er ganske stort hvis du tenker på at dette var en tid ikke bare før computer og skrivemaskiner, men også før boktrykkekunsten. Det fortelles gjerne at han hadde fire hjelpere foran seg, og at han startet å diktere til den første hjelperen, altså gikk han videre til den andre, og den tredje og den fjerde, til han da til slutt kunne gå tilbake til den første igjen, og fortsette på den femte setningen. Hans mest kjente verke for oss i dag er Summa Contra Gentiles. Det betyr på en måte en oppsummering mot hedningene. Men det mest kjente er nok Summa Theologiae, et verk som ikke bare omhandler teologi, men også filosofi, psykologi, politikk, etikk og mye mer. Og Aquinas benytter i verkene sine en forbilledlig framgangsmåte, hvor han behandler temaene først systematisk, deler opp store problemstillinger i mindre biter, men hvor han også prøver å forutse de beste innvendingene. Vi pratet om stålmanning tidligere på denne podcasten. Aquinas har ingen interesse av å gjøre slik som Dawkins gjør,
og ikke behandle hans meningsmotstandere fra deres absolutt beste perspektiv og prøve å forstå hva de sier før han da adresserer disse innvendingene. Men er det noe slikt at tomisme, på samme måte som andre tankeretninger, som platonisme eller aristotelisme, ikke bare handler om å stille seg selv spørsmålet «Hva ville Thomas ment om det her?» Det er på en måte en filosofisk tradisjon som man starter, så når man er en tomist, så er det ikke veldig interessant i alle spørsmål å vite hva Thomas mente, men heller på en måte se hva slags logiske resonemanger er det vi kan dreie ut fra disse første prinsippene som han la i stand. Og det ble først utviklet blant skolastikken, som betyr rett og slett skolelæren i middelalderen, hvor de første universitetene holdt på å dukke opp, og da stort sett i regi av den katolske kirke. Og den skolastiske tanken ble et egen kritisk metode og system for filosofi ved disse universitetene, og den inkluderte andre storheter som Boethius, Anselm, Peter Abelard, Dunscotus, Suarez, Bonaventura, William av Ockham, du har sikkert hørt om Ockhams barberkniv, Ockhams razor, og skolastikken var det dominerende system i vestlig tanke helt fram til René Descartes, som da kom på overgangen til 1600-tallet. Og introduksjon til det som vi gjerne kjenner som moderne filosofi. Så fordi det å være en tomist først og fremst handler om å følge denne filosofiske tradisjonen og se hva som følger ut fra det, så er det også en levende og dynamisk tradisjon i tett samtale med alt fra evolusjon, kvantefysikk, relativitet, datainformatikk, moderne neurovitenskap og annet som ikke var kjent på Thomas Aquinas sin egen tid. Så tomister i vår tid er, med fornyet kraft, får man vel si, i dialog med nåtidige diskusjoner om metafysikk, naturfilosofi, vitenskapsfilosofi, teologi, sinnsfilosofi, etikk og andre områder. Og store filosofer er inspirert av denne aristoteliske tomistiske tenkningen. Og mange av de har vært å merke seg, slik som Alistair MacIntyre, Benedict Ashley, Brian Davis, Brian Leftov, David Oldenburg, Edward Fraser, Eleanor Stump, Elizabeth Anscombe, Etienne Gilson, Frederick Copleston, Jacques Maritain, Pave Johannes Paul II, John Haldane, Mortimer Adler, Peter Giesch, Ralph McInerney, Reginald Garrigou-Lagrange og William Wallace. Altså ikke denne skotske frigjøren som du lærer om i Braveheart, men en munk og filosof. Og blant disse så har franske Etienne Gilson en ganske knusende dom over modern filosofi. Han skriver det at «The great curse of modern philosophy is the almost universally prevailing rebellion against intellectual self-discipline. Where loose thinking obtains, truth cannot possibly be grasped, whence the conclusion naturally follows that there is no truth.» Så du kan bare tenke deg hva disse menneskene tenker om, ja, alt fra Dawkins, Harris og Hitchens, men også til postmodernisme og mye annet. Og som sagt, jeg tror også det er en del andre som ser dette i vår tid, at hvis vi skal løse de store spørsmålene i vår tid, for eksempel hvordan vi funderer godhet, eller hvordan vi besvarer spørsmålene om hva som er dypeste virkelighet, er det Gud, eller er det natur, eller er det noe annet, og hvordan kan det gi mening i det hele tatt? Eller hvordan får vi plass til noe slik som en bevissthet og fri vilje i vår natur, så må vi ty til en mye rikere naturfilosofi, og den finner vi gjerne stort sett ved å gå tilbake, før Descartes og tilbake til personer som Aristoteles og Thomas Aquinas. Slik at en filosof i dag som Stephen Mumford, som på ingen måte er en kristen, og han er noen ganger innom universitetet i Ås faktisk, og han har skrevet til at det finnes antakeligvis tre store perioder i filosofi. Det finnes den klassiske antikke, det finnes middelalderen, og det finnes moderne. Han skriver at jeg er ganske sikker på at det er den moderne som er den svakeste. Allikevel så er det den vi stort sett lærer mest. Like før Thomas døde i 1274, ca. 50 år gammel, så sluttet han å skrive på Summaen, som var hans hovedverk, så Summaen er faktisk uferdig. Og hvorfor gjorde han det? Jo, det var fordi han ifølge seg selv hadde opplevd noe så mye større. Han hadde hatt en såkalt mystisk opplevelse med Gud, hvor han hadde fått møte Gud selv og fått en liten forbit på hva himmelen var. Så etter det så sa han at alt jeg har skrevet nå er som strå. Og det sa han ikke fordi det var verdiløst, ikke fordi det ikke var det største teologiske verket som noensinne har skrevet, men nettopp fordi at mens Aquinas bare pekte på Gud, så var det å møte Gud selv var så uendelig mye større, at til sammenligning så var dette nettopp som strå. Så det var et forsøk på en veldig kort introduksjon, i hvert fall så kort som jeg klarer, til tomisme. Hvis du har lyst til å lære mer om dette her, så kan du som sagt gå inn på bloggen eller gå inn på YouTube, så finner du linker til det i notatene under denne episoden. Og siden jeg kaller meg for en tomist, så er det også ganske fundamentalt i hvordan jeg tenker, hvor du da kanskje vil finne ut at det finnes en del andre typer resonemanger enn i de fleste andre bøker og podcaster som er mest kjent for det norske folk. Så tusen takk for at du hørte helt ned hit. Neste uke så prater vi med Mariam Trine Skogen, på gjensyn inntil det.